Hei, jeg heter Tiril og er speider for Sætre speidergruppe. I år så er jeg ambassadør for speideraksjonen, og jeg oppfordrer dere til å samle så mange speidere som mulig for å delta på årets aksjon. Jeg er i hvert fall superklar for å bidra til at unge i Liberia og Tanzania får muligheter og håp for fremtiden, og jeg håper dere er det samme.